rock and roll. Ja, det er en fin mandag i Merida. Dette er utsikten fra soverommet mitt, som vanlig. Endre, han tok seg en tur mens jeg kokte kaffe og lagde kaffeblogg og filmet dette. Det er jo da i og rundt Merida. De fleste kjenner vel jeg igjen på med henne. Sånn her er Rio Albarecas, den tomme kanalen. Ja, det hender jo at den er stappfull i vatten også, men det er lenge siden. Faktisk flere år siden. Men det har jo vært så mye vatten at den har gått over murkanten og langt opp på grasplenen. Men det har vært tørt de siste årene. Så det er bare denne lille, knappast en bekk som renner i midten. Her skulle det vært bygd masse nye huser for noen år siden, før finanskrisen. De har delvis utviklet veisystemet og sånt, men det ble noe bråstopp for utviklingsprosjektet. Her er noe som skulle ha blitt en bilbutikk. Det er mange sånne lokaler. Noen har tapt vanvittig mye penger på dette her, og det er noe helt sikkert. Disse husene her kan du selv kjøpe nå for 76 000 euro, en leilighet der. Opprinnelig så skulle det jo koste rundt 200 000 euro. Ja. Og nå kan du altså kjøpe de for 76 000 euro. Så det har blitt litt annerledes enn det de trodde de som skulle bygge det ut. Nei, det er en fin dag, men temperaturene blir jo ikke så veldig høye her da. Det får vi jo nesten si at det er ikke mye temperaturer. Disse blokkene her, de tror jeg er greie nok. De er litt gamle, men det verker så godt bomiljø i det. Ikke så veldig langt ifra Baltasar, så halset ligger nær Baltasar er vel bra. Ja, så var vi tilbake igjen med siste bilde av akvadukten i parken vår. Det er jo sånn at dere ser blå himmel så langt øye kan se, men som sagt ikke særlig høye temperaturer. Det skal vi jo nå snart få på skjermen. 21 i dag, og så 20, og 21, og 21, og så kommer det ned i 18, og 18, og 19, og ja, så det blir kjølig fremover. Jeg må vel gå en tur på Carrefour og kjøpe mer klær. Jeg har til sånn skikkelig vintertemperatur har jeg klær, men ikke til sånn halvveis kaldt som det er nå. Ja, nå kommer vi være i Stavanger, så dere får ha en riktig, riktig god dag. Ja, men kan vi ikke akkurat påstå at det er noe særlig varmt dette her da? Men så er det jo i november måned også, så det er vel ingen som forventer at det skal være noe særlig varmt. Det viktigste i Stavanger er jo at det ikke kommer for mye regn, det er jo det. Men alle sammen er så drita lei av at det... regn. Heldigvis her i Spania har det vært lite av det de siste dagene. I Stavanger der skal det ikke være regn i dag, og det skal ikke være regn i morgen av noe særlig betydning, og så kommer det. Så kommer det. Temperaturene de er jo da sånn, ikke veldig låge. Du ser det er jo en grønn kant rundt fastlandet, som indikerer at det ikke er minusgrader. Det varer ikke lenge så kommer frosten. Det er en grusom årstid hele vinteren. Dere får ha det så bra dere kan. I Spania, der har i hvert fall solen kommet frem igjen. Jeg har en riktig, riktig god mandag.
imagine there's no heaven.